Kjære kyrkjelyd, nåde være med dykk, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. I dag skal vi få høre om Sakkeus, om nåde og tru. Takk, himmelske Far, for at der to eller tre er samlet i ditt navn, der er du midt iblant oss. Og du er her nå, går i lag med oss, og røre ved den enkelte som er her. Amen. Lukas kapittel 19. Så kom Jesus til Jeriko og drog gjennom byen. Der var det også en mann som heite Sakkeus. Han var overtoller og svært rik. Han ville gjerne se hvem Jesus var, men kunne ikke komme til på grunn av folkemengda, for han var liten av vekst. Derfor sprang han i førevegen og klatra opp i et morbærtre, så han kunne få se Jesus, for der kom han til å gå forbi. Da Jesus kom dit, så han opp og sa til ham: Sakkeus, skynd deg og kom ned, for i dag må jeg ta inn i ditt hus. Da skunde han seg ned og tok imot Jesus med glede, og alle som så det murra og sa: han har tekket inn hos en syndig mann. Men Sakkeus steg fram og sa til Herren: Herre, halvparten av alt jeg eier gjev jeg til de fattige, og har jeg truga penger fra noen, gjev jeg fire ganger så mye tilbake. Da sa Jesus til ham: i dag er frelse kommet til dette huset, for han er også en Abrahams sønn. For menneskesønnen er kommet for å lete etter de bortkomne og berge dem. Slik lyder det hellige evangeliet. Takk at du tok lille byrde. Ein tøk vel av skuld og var skam. Du bar det på skuldrene dine. Du skuldelse sol og förlam. Takk at du bar mine synder. Betalte min
Finnøy, Noregs kristne hovedstad. Og det er nesten som at denne sangen der er nasjonalsangen her på Finnøy. En nasjon under Gud. Og jeg har en drøm om at her på Finnøy, en gang i framtiden, kan ha en slags camp-meeting. Der vi kommer sammen en veke hver sommer, og så har vi møte gjennom dagen. Gjerne 3-4 stykk. For vi trenger ikke å reise til hverken Kvinesdal eller Østfold eller utenlands for å hente Jesus. For han er midt iblant oss. Han går omkring på Finnøy gjennom sitt folk. Han er vår nær i vår munn og i vårt hjerte. Og i dag så var det broder Zacchaeus som skulle få møte Jesus. Det vil si, han begynte ikke som en broder. Han var en overtoller og svært rik. Og det å være overtoller i en tollby, da skjønner du at han hadde stor makt og mynde. Han var en av pampene i byen. En som folk kanskje så opp til eller var litt redd. Og det var ikke bare det at han var en syndig mann, slik som mange av oss kan kjenne oss igjen i. Men han hadde også gjort seg til ven med okkupasjonsmakta. Og det kan mange her huske hvordan det var under 2. verdenskrig. Hvis når tyskerne var her, hvordan det var hvis noen nordmenn gjorde seg til ven med tyskerne i håp om personlig gevinst. Og det var dette Zacchaeus gjorde. Derfor, selv om jeg fryktet han og var redd for han, og at han var en av de store i byen, så så de også ned på han. Og han var liten av vekst, står det. Og så var det slik at når folk kom gjennom byen, så var det nok sånn at mange de ønskte kanskje å smugle varer og tjenester gjennom byen, for å slippe å betale skatt og avgifter. Og vi kjenner selv til gleda når Finnøytunnelen plutselig ble gratis. Nå kan vi kjøre til Rennesøy uten at det koster oss mer enn den ordinære bilavgiften og bensinavgiften. Men vi slipper den bomringen i tillegg. Og mange ønsket nok at det var slik i Jericho også, så derfor hadde de funnet smuglerrute. Men Zacchaeus og hans menn, de visste hvor de skulle stille seg opp, hvor de skulle sitte og spionere når folk prøvde å komme gjennom. Så han var kjent med alle stader, alle morbærtre og alle høgde i byen. Så når han har hørt om Jesus, og det står det at trua kjem ved hørelsen, så han hadde hørt at Jesus var en spesiell mann, og at det skjedde vidunderlige ting der han gikk fram. Om han tenkte at Jesus skulle tilgi syndene hans, det vet jeg ikke. Men han hadde nok tro til å være nysgjerrig på å få vite mer om Jesus og hvordan han så ut. Og i tro så prøvde han å oppsøke ham. Men så skjønte han, jeg er lav av vekst. Det er mulig for meg å se Jesus når folkemengda trenger seg omkring ham. Og så brukte han trua, armer og bein, og så fant han et av disse morbærtrea han hadde søtt i mange ganger før. Og så klatret han opp i et høyt morbærtre der i Jericho, der han skjønte at Jesus ville gå forbi. Og oppe i treet, da ser han endelig Jesus komme gående i lag med læresveinene og alle de andre som har fulgt han ifra Galilea. Det er et stort opptog, og Jesus skal ha en siste kvile i byen før han drar opp til Jerusalem, før han drar opp til Golgata-korset for å dø for både Zacchaeus sine synder og mine og dine sine synder. Og Zacchaeus ser Jesus. Men enda viktigere, Jesus ser Zacchaeus oppe i treet. Han ser opp. Og når han ser opp, så ser han Zacchaeus slik.
slik som han blei teikna i begge Guds ender, før verdas grunnvoll vart lagt. Sakkeus sitt navn blei inngravert i Guds ende. Han så korleis han kom til å bli. Og så såg han Sakkeus korleis han skulle bli teikna på nytt i Jesus. Skapt på nytt, teikna på nytt i Kristus Jesus på Golgata i hans naglemerkede hender. For etter fallet så måtte Gud skape kvart et menneske på nytt. Et menneske vi tek imot i den nye fødsel i trua på Jesus når den heilage ande flytta inn. Og han ser også alle syndene som Sakkeus har gjort og kjent til å gjere. Men han blei ikke redd for å snakke med Sakkeus av den grunn. For Jesus, han har levd fra evig tid, og han har levd så lenge det var menneske, og han har sett alt som menneske har gjort under himmelen. Og det var ingenting i Sakkeus sitt liv som sjokkerte han, eller som han ikke var villig til å ta med seg opp på Golgata-korset. Og det er ingenting i vårt liv Jesus blir sjokkert over. Han visste om og veit om alt sammen. Og han tok det med seg opp på Golgata-korset for 2000 år siden. Alle syndene vi har gjort og vi kom til å gjøre. Og hans blod var nok til å rense oss, til å utslette disse syndene, til å åpne en ny og levende veg heim til far. Jesus er vegen, sanningen av livet. Ingen kjem til Faderen uten gjennom Jesus, men alle kjem til Faderen gjennom Jesus i trua på han. Det er de gode nyheitene. Og så sa Jesus, skynd deg, kom ned, jeg vil bli med inn i ditt hus. Og han blei med inn i Sakkeus sitt hus. Og da kjem teksten føre meg. Sjå, eg står for døra og banka. Den som vil lukke opp, da vil eg komme inn til han og halde måltid med han og han med meg. Og Jesus kom inn til han mens han endå var ein syndar. Mens han enda var ein som var utstøtt. Ein som folket murra over. Og Jesus, han døde for oss alle mens vi enda var syndere. Og der mens Jesus er inne hos Sakkeus, og så er det gode Guds nærvære der til stede. For Jesus hadde anden i fullt mål. Og det står det at det er Guds godhet som driver oss til omvendelse. I møte med han som hadde skapt han i sitt bilde. Han som elsket han. Han som var på vei til å dø for han. Så såg Sakkeus seg slik som han var. Og så sa han, jeg vil vende om til Jesus og begynne på nytt. Jeg vil gi halvparten av alt jeg eier til de fattige, og alle jeg har lurt og truga ifra penger skal jeg gi fire ganger tilbake. Og så sier Jesus, i dag er frelse kommet til dette hus, for han også er et Abrahams barn, som han har del i løftene og pakta i Abraham. Han var av Israelsfolket. Og så tenker du kanskje, ja, men jeg er ikke av Israelsfolket. Men hvis du tror på Jesus, er du også et Abrahams barn. Han er far for alle de som skulle komme til å tro i historien og tro på Jesus når han kom og etter han hadde kommet. Så vi også er Abrahams barn. Og den som tror i sitt hjerte at Gud reiste Jesus opp igjen fra de døde, og tror at han tok alle våre synder på Golgata korset og bekjenner med sin munn at Jesus er Herre, han eller hun skal bli frelst. Det er nok med et ord, et liten vending mot Jesus og sier, ja, Jesus, fra nå av er du Herre i mitt liv. Takk for frelsa på Golgata. For nåde, det er alt som Gud har gjort ferdig for oss på Golgata-korset. Alt som han har gjort klart. Og tru, det er det vi gjør for å ta imot, gripe tak i det Jesus allereie har gjort for oss på Golgata-korset. Og det gjør vi, vi griper og tek imot gjennom trua som er i hjertet og gjennom å bekjenne at Jesus er Herre. Himmelske far, takk for at du kom og frelste Sakkeus. Og hvis du kunne frelse han, så kan du frelse hver og en av oss som er her i dag. Alle på Finnøy, alle i Norge, ja, alle i hele verden. I Jesu navn. Amen.
Da synger vi ren og rettferdig, himmelen verdig. Ren og rettferdig, himmelen verdig, gjør jeg i verdens frelsen av tru. Ordet forkynner at mine synder kommer han aldri mer i Gud. Å, jeg frelst og salig fordi sønnen har gjort meg virkelig fri. Fri fra nøden, dommen og døden. Amen, halleluja. Lenge jeg tenkte Gud ikke skjente nåde til meg så fattig og alt. Å, måtte lide, kjempe og stride, sto for ditt hjerte levende mat. Men i min steg i nedring og fri, fantes det bare av makt og død. Lammet har vunnet, blodet har vunnet, amen, halleluja. Åh, hvilken nåde mitt i all måde, Kristus har kjøpt oss just som vi er. Han måtte lide, kjempe og stride, han måtte stå mot helvedes hær. Nu er min frie hør og gi akt, synden på verdens frelser er lagt. Gud nu forkynner, nåde forkynner, amen, halleluja. Da skal vi igjen få gripe tak i det som Gud i nåde har gitt oss, og som vi tror på. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige som skapte himmel og jord. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne son, vår Herre, som vart avla ved den heilage ande, født av Maria Møy, pint under Pontius Pilatus, vart krossfest, døyde og vart gravlagd, for ned til dødsrike, stod opp fra de døde tredje dagen, for opp til himmelen, sit ved høyre handa åt Gud, den allmektige Fader, skal komme att derifra og døma levande og døde. Jeg tror på den heilage ande, ei heilag allmenn kyrkje, eit samfunn av de heilage, forlating for syndene, oppstå av lekammen og evig liv. Amen. Da ber vi for og med hverandre. Du ser, himmelske far, alle som er her i dag, eller som hadde tenkt å være her. Jeg ber om at du styrker hvert et indre menneske, at du gir hvert et hjertes øyeljus, og at vi blir rotfesta og grunnfesta i kjærleik. Og så ber vi for barn, barnebarn og oldebarn og tippoldebarn til alle som er her, at du skal lede deira vei, at din nåde skal være over deg, at de skal få høre evangeliet på en måte som gjør at de skjønner det og vil ta imot. Og bevar deg som allereie er kristne i trua. Beskytt og bevar alle mot det som er vondt. Og vi ber for Finnøy. Vi ber for arbeidsplasser og næringsliv, at du må velsigne det. Vi ber om at du velsigner arbeiderne her ved Finnøy Friskesheim med styrke, arbeidslyst, kraft, håp, mot og glede, og at de får en velsignet sommer. I lag med alle oss andre, i trua på Jesus. Amen. Vår far i himmelen, lat namnet ditt helgast, lat riket ditt komma, lat viljen din råda på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skuld, slik vi og tilgjev våre skuldnarar. Og lat oss ikke komma i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt,
och makta och ära i all evighet. Amen. Vi synger fager kvällssol smider. Fager kvällssol smider över heimen ner. Jora himmel kviler stilt i heilag fred. Bärre bäcken brusar från det bratte fjäll. Älkor stärkte susar i den stille kväll. Ingen kväll kan lära bäcken fred och ro. Ingen klocka bära honom fri. Bankande i barn till egen gång blundar i Guds faderarm. Ta emot välsigninga. Herren välsigne dig och vare dig. Herren late sitt andlet lysa över dig och vare dig nådig. Herren löfte sitt åsyn på dig och geve dig fred. Amen.